för där faren din är från Balutchistan, ser jag riktigt då? Ja, helt riktigt, Balutchistan. Balutchistan samma. Ja, exakt. Och det är var är ett eget land som då är och så när det för du snackar om det. Det var ett land, nu är det inte ett land längre. För nu är det spist upp. Det är spist upp av mesteparten av Pakistan. Mm. Nej, mesteparten av Balutchistan är i Pakistan. Så 42% av Pakistan är tekniskt sett Balutchistan då. Och så är resten fördelat liksom lite i Iran och lite mindre i Afghanistan. Och det som skedde var att britterna var ju i India i flera hundra år. Mm. The British Empire då, i det området. Och då tog de liksom India, de tog Balutchistan och liksom på något sätt ägde det stället då. Så när britterna drog så fördelade de gränsen tillbaka till sån den var för de kom dit. Mm. Så Balutchistan fick sitt eget land tillbaka. India fick sitt. Två dagar efterpå så blev jag vet inte om vi blev ockuperat eller om vi blev lurt av Pakistan, jag vet inte. Så de tog över vårt land då. Så vi var liksom självständigt land igen i två dagar för det blev liksom Pakistan då. Och det här ligger i norr jag tror du sa nordöst i Pakistan. Ja, det är säkert. Jag är inte så god på söder och norr och väst och på geografin. På geografin, men jag vet att det är visst Pakistan här, så är Iran här och Afghanistan är här och Balutchistan ligger liksom mellan där då, mellan okay. Iran och Pakistan. Men är det en sån betent väldigt betent konflikt som ligger där och ulmer? Väldigt. Och det som är problemet här är ju att Pakistan är kämpesleipe. Eller alltså nu säger jag inte pakistanare, men the government, är sant? Ja. De är sjukt sleipe och det de gör är att de har en sån no-go zone för journalister att dra in till Balutchistan. Så journalister får inte lov att gå in och se vad de gör. Men hvis du går på YouTube och söker Balutchistan genocide, så vill du se vad Pakistan driver med. De dräper kvinnor, barn, män, massgraver med döda folk liksom. De graver de. Hvis det är balutchiska journalister, de blir balutchisk journalist i Sverige som plötsligt hade tillfälligtvis hoppa in i en älv och död liksom. Skjønner du hva jeg mener? Mm. Og han hadde en nettside hvor han på en måte snakket om Balutchistan og problemene som skjer i Pakistan og sånne ting da, med balutchere. Og det er flere sånne saker. Det er en norsk balutcher. Han kom til Norge når han var 17-18 år. Mm. Esan Arjemandi heter han. Og han var i Pakistan, Balutchistan, satt på bussen tilbake inn til Pakistan, og så kom det hemmelige politiet i Pakistan, tog hette över hodan så tog han ut. Det här är samtidigt som Joshua och han vad heter han Joshua och Molan och French var i Kongo okay. samma år. Okay. När de blir tatt i Kongo så blir han tatt i Pakistan. I detta tillfälle här så hade inte Esan gjort något kriminellt, men han hade varit politiskt aktiv för då Balutchistan. Och Norge har liksom prövt lite grann och liksom höra med Pakistan vad som sker. De bara nej, vi vet inte och liksom de på måte de får inte någon information då. Så de har på måte egentligen slutat och snacka så väldigt mycket om det. Det har kommit ett par artiklar på NRK. Han Kadhafi Saman skrev en artikel om det. Mm. Och nå nyligen så och där är jag snackat om för 10 år sedan i vart fall då. Nå nyligen så var det en som hade rymt från ett hemligt fängsel i Pakistan, sån hemlig fängsel ja. I Pakistan och han på måte säger att han Esan är fortsatt i fängsle då. Och de torturerar han. De tar bensin in i chefen dems, hänger de upp ned, piskar de, putter chili i rumpa dems. Och det är något som berättningar som har kommit utifrån. Ja, från de som är där. Och det finner du på nät då. Visst du söker och det var han Karn som hade sluppit undan det fängslet då, kommit sig ut därifrån. Ja, sorry. Någon nylig som hade sagt det då. Så det och det känns ju som på en måte den norske stat inte gör något för att finna ut mer information för att få tillbaka en norsk statsborger. Mm. Men Molan och French, de brukte så mycket resurser, så mycket tid, media täckte så mycket. Mm. Varför det? Du ska räkna med att alltså i alla fall
når media bestemmer seg hva som skal eller på en måte finner ut, og det så vanskelig balanse, altså, det media som bestemmer det, eller det folket som klikker på det som bestemmer det? Man kan diskutere i evigheter, men sånn, hva media skriver mest om, det politikerne blir nødt til å ta stilling til. Så det, det er jo sånn sammenheng at det er jo ingen politiker som kaster seg inn i noe som ikke er belyst nesten. Da er det jo, en, det er jo nesten en engel av en politiker som finnes det. Hvor er du, Bent? Men det er jo ganske spredt å høre, for dette her er noe som alle fleste vet veldig, veldig lite om, at det er et hermetisk lukka område i... Ja. Men er, hvordan er det som... Konflikten i Israel og Palestina, veldig viktig at de snakker om det. Men skulle gjerne at de skulle ha snakket 10% i hvert fall av det de snakker om, den konflikten som de gjør om i Balochistan. Da. Så, men den journalistnekten, eller at de ikke slipper inn det, må jo være ekstremt effektiv for å holde informasjonen ute. Ja. Sett bort fra at det internett liksom er den siste... halmstrå hvor du kan få dokumentert ting da. Du finner på YouTube da. Der finner du YouTube er jo den beste plattformen for å finne ut alt. Du finner alt på YouTube. Alt utenom de siste nettsidene. Men altså, men folk i Balochistan, er det etnisk noe annet enn pakistanere? Ja, vi er etnisk balochere. Ja, ok. Og vi har vårt eget språk, egen type mat, kultur, musikk, klær. Alt. Mange innbyggere? Det sies ifølge Wikipedia så finnes det 12 millioner balochere da, i det området der. Og så er det jo liksom spredt litt i sånn de arabiske emiratene, der er det litt i Katar og sånne ting. Mye flyktninger og sånt som har kommet seg går. Og... Det har det. Og faren min kom vel til Norge i 86. Så har han jo bodd her siden da. Som flyktning, eller? Han kom som musiker. Okay. Så vi bodde jo aldri på asylmottak eller noen ting. Vi kom til Lillehammer, og moren min sa til meg, for når de kom så var det ikke så mye spennende på en måte de hadde. Mamma kom vel i 87, tror jeg. Mm. Eller 88. To år eller ett år etter at pappa kom da. Og det som skjedde var, faren min sier til mamma, mens jeg er i Pakistan, han bare, hør da, jeg jetter til Norge. Jeg skal ikke bo her, liksom. Han skal dit. Mamma bare, nei, jeg har ikke lyst til å være med. Faren min bare, greit, bare bli her du, jeg stikker. Hører du faren min da? Det skjønner du. Så fatteren stikker, og så et år, to år senere, så sier mamma, ja, men jeg vil også komme. Så fatteren fiksa det, og så kom de, og så mutteren bare, og så sier mamma til meg. For jeg spurte henne da, hvordan var, liksom, hvordan var det for deg å komme fra liksom, slummen i Pakistan? Til å liksom komme til Lillehammer, hviteste av det hvite du finner i verden, liksom. Utenom Irland og England. Mer hvitsnø. Mer hvitsnø. Så mamma bare har et minne at liksom, hun er i Lillehammer, barna er sånn 2, 3, 4 år, mine to eldre brødre da, før jeg er født, og hun åpner døra, så ser hun ut, og hun bare, det er hvitt overalt. Mm. Og det var liksom, du kommer fra kaos liksom, til hvitt snø. Så det er sjukt da, liksom, på en måte, den reisen de har hatt og hva de har offret for at jeg skal kunne leve det livet jeg lever i dag. Da. For når jeg snakker med mine søskenbarn da, som bor der, de har det jo ikke i nærheten av like godt som vi har det her. Da. Mm. Og de mulighetene vi får av å gå... For jeg kan lese og skrive og snakke engelsk og kan reise verden rundt, det kan jo ikke de. Mm. Bare den lille tingen der, og på en måte være fri, er så de har ikke pass engang. Mm. Skjønner du hva jeg mener? Så det er på en måte, jeg er så heldig da, som har fått den muligheten jeg har fått, og på en måte kommer alltid til å bruke det så godt jeg kan i livet. Fordi jeg ser på meg selv som heldig, jeg har vunnet lotto liksom. Mm. Fordi når jeg reiser ned dit og ser, hvor, selv om de smiler og har det gøy, og på en måte de lever livet sitt, men du kan se innerst inne at på en måte, det er ikke den ideelle situasjonen de vil være i da. Mm. Så, og det går ut til alle mine brødre som på en måte er født og vokst her i Norge, og på en måte tenk litt på hvor heldige vi har vært da. Mm. Fordi Norge er et sykt bra land liksom, så man snakker ofte om liksom, du vet, Black Lives Matter og rasisme og ditten og datten, men come on med, Norge er ganske chill ass, i forhold til mange andre steder i verden. Altså, det er sånn egentlig stort sett alle i hele Skandinavia bør gjøre seg noen tanker om da. Ja. At man på en måte, hvor heldig man er å bo i dette, liksom, dette rare stedet. Og det gjelder jo deg også. Ja, altså alle i Skandinavia. Ja, alle i Skandinavia. Altså, alle i Skandinavia. Altså, for vi har våre egne problemer liksom, når vi bor
her oppe i nord da, og lager våre liksom ilandsproblemer med ting og tang og sånn der. Finner ikke iPhone-laderen min. Ikke sant? Jeg har ikke råd til det, det er kreditkort, det er gjeld. Altså, bare sånn, vi la de problemene vi har da, hvor mye verre kunne det vært? Altså på en måte, hvor mange ganger kunne du blitt født på nytt og hatt like flaks da? Ja, det er akkurat det. Og du kan, også, du har faktisk ganske, ja, det er sånn alt med sånn type kulturreligion, det er bare sånn, hva hadde du blitt i dine neste liv? Du hadde liksom spilt en sånn slags lotterimaskin da, eller ikke lotteri, men sånn simulator, hvor du blir født 1000 ganger. Så sannsynligvis ingen av de gangene vil du havne i Norden, eller kanskje et trygt, rolig demokrati. Da. Det er akkurat det. Det er helt sprøtt. Og det på en måte også gjelder, for eksempel, ikke misforstå det jeg sier, men det er, sånn, det er noen mennesker som er sånn, nei, jeg er norsk, og på en måte, det her er mitt land, og ditt og datt, men hvem faen har gitt deg det landet her? Mm. Er det du som har valgt hvor du er født? Det er jo ikke det. Nei. Du har jo ikke valgt at, greit, du er hvit, og du er norsk, og ditt og datt, ikke misforstå det jeg sier, men du har ikke gjort noe for å få den på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Mm. Det er jo bare flaks at du er født her. Man må sette pris på det. Du må sette 100% pris på det, og det gjelder hvit, eller brun, eller svart, eller gul, eller rosa, eller lilla, skjønner du? Vet du hva jeg setter pris på? Jeg spiser brødskive med spekeskinke og deilig ost, da tenker jeg bare, fy faen, så heldig jeg skal spise dette deilige brødet. Mm. Altså bare, det er kanskje alderen, kanskje jeg begynner å bli gammel, eller? Mm, det er. Kanskje jeg begynner å bli gammel og begynner å sånn, sette pris på sånne ting. Da. Men jeg tenker på det vi snakket om rett før det, sånn, er det her også noe som betent mellom, altså hvis du, jeg tenker at det kanskje er mer ambivalent for dine foreldre, men er det ambivalent for deg å, liksom, å snakke om det her med for eksempel pakistanere da, eller som på en måte er på den andre siden, eller hva skal du kalle det? I forhold til Balochistan? Ja, nettopp. Det er så, ofte når jeg møter noen som er etnisk pakistanere da, så sier de, hvor er du fra, bror? Så sier jeg, Balochier. Ja, pakistaner da. Ja. Bare, nei, jeg er jo ikke det. Altså, jeg er Balochier. Nei, du er jo, hva mener du, bror? Er ikke Balochistan i Pakistan? Jo, det er i Pakistan, men vi er jo ikke pakistanere, hvis du skal se på det på den måten. Er samer norske da? Mm. De er jo ikke det, de er jo samer. Det er jo et eget folk, egen kultur, eget språk. Mm. Så når folk spør meg, så sier jeg at vi er som samer, for å liksom på en måte forklare den situasjonen da. Mm. Men da sier du også at, men da er det påbruket på at det er sånn urfolk i området også, da. Så, blir, så vet ikke om det blir som... Det er jo det. Ja, det er det. Vi er jo sånn urfolk. Ja. Det er 2000 år gammelt i hvert fall. Mm. 2000 år. Mm. Pakistan er, var da 70 år gammel, jo. Mm. Kom igjen da, bror, jeg tripper oldefaren din, jo. Men det er kanskje at pakistanere tenker vel kanskje ikke på det på samme måte som de gjør ikke det. Sannsynligvis. De gjør ikke det. Jeg føler afghanere, de er veldig på den balutsjer, og de har liksom full respekt for det, liksom. Mm. Men jeg føler ofte, ikke alle pakistanere, jeg slår ikke alle under samme kam, liksom, men jeg føler liksom pakistanere vil ikke forstå at vi er balutsjere, da. Synes du det er rart? Jeg synes det er veldig rart, ja. Men er det ikke, jeg ser på en måte at det ikke... Føler at det bare er litt sånn avvisende, eller er det noen som er interessert i å lytte og bare vite mer om det? Noen. Det er jo noen som på en måte er interessert i å høre, men de fleste er gittere på en måte ikke å diskutere. Bare til syvende og sist da, det jeg alltid sier er at vi alle er mennesker. Mm. Om du er pakistaner, balutsjer, norsk, vietnameser. Bror, du er et menneske. Mm. En hund er en hund. Om det er en rottweiler, en pitbull eller en chihuahua, det er en hund. Mm. Akkurat som oss, vi er mennesker, og på en måte bare, vi må lære oss å akseptere at vi alle er mennesker, da, uavhengig av religion og hva, liksom, fra starten av menneskeheten, så har det eksistert 10.000 religioner. Mm. Skal du si til meg at denne religionen her er riktig? Hvis du skjønner hva jeg mener? Mm. Mm. For det jeg også tenkte på, sånn der, har du kontakt med mange mennesker, der nede fortsatt? Ja. Altså familie og sånt, eller er det venner? Eller? Familie og venner. Ja. Men føler du at, jeg kan jo tenke meg at hvis jeg hadde bodd 20 år borte fra Norge, da, så ville jeg sannsynligvis forringa liksom min sånn, skal vi si, norske sånn, opphavkultur-ideer. Jeg ville jo på en måte kanskje miste litt av det, eller liksom, hvis ikke liksom, du holder tritt med det, så glemmer man litt. Mm. Og sånne ting. Jeg vet ikke, er det liksom noe du merker? Jeg har jo mange balutsjiske venner her, da. Mm. Og på en måte
vi snakker alltid balochisk som regel sammen, finner på ting sammen. Vi har et fotballlag med oss balochere. Så vi på en måte, jeg føler vi balochere som bor i Norge, er en veldig bra community. Kult. I forhold til å på en måte holde kontakt. Jeg husker når vi var kids, Kaka Feis, bare en onkel da, som vi kaller han, han bare, dere må snakke balochisk, ikke snakke norsk til hverandre, for at vi skulle på en måte ikke glemme, holde språket da. Og i dag jeg snakker liksom, jeg vil ikke si jeg er 100% på balochisken liksom, men kanskje 70-80% da. Jeg kan kommunisere, jeg kan snakke ordentlig med en balocher. Så det er jo, og det som er skikkelig lettest, jeg jobbet på Burger King, Karl Johan. Og så fra jeg var sånn 15 til jeg var 17-18 år, så husker jeg en dag, det kommer en kunde med kona si og tre barn da. De driver og snakker arabisk og sånne ting. Og så kommer han og bestiller på engelsk og sånn, og så sier jeg til han etter at han bestiller, jeg bare, which country are you from? Han bare, I am from Oman. Jeg bare, ok, nice, nice. Bare, han bare, where are you from? Han bare, jeg bare, I am from Balochistan. Have you heard about it? Han bare, og så svarer han meg på balochisk. Han bare, to baloche? Jeg bare, er du baloche? Jeg bare, ja, er du også baloche? Han bare, how man be baloche? Han bare, ja, jeg er også baloche. Så jeg bare lettis, og så vi chatta litt. Han bare, nei, jeg jobber i ambassaden i Oman og sånn da. Så var på ferie her i Norge med kona, og bodde på Anker Hostel og sånn. Så det var jo dritkult å bare liksom møte en eller annen random balocher fra Oman, for vi er ikke så, jeg kjenner alle balocher i Norge. Ja, ja. Det er ikke en balocher jeg ikke vet hvem er liksom. Så det er på en måte, så jeg er veldig glad for at jeg er balocher, og på en måte vi er det folket vi er, og liksom, jeg er veldig stolt da. Og faren min er jo det også, på en måte, all den musikken han har gjort, er jo for å snakke om Balochistan, fremme om det. Han har liksom, han har to album, som har sånn dobbeltseder med balochisk musikk, og så er det også bok i albumet, som hvor det står om Balochistan, hvor det står om på en måte balochisk musikk og kultur. Ikke noe politisk, for han er ikke politisk aktiv, men han forteller om Balochistan da. Det er på en måte det han står for.